Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute. Have you met Robin? Have you met Mathias? Og hjertelig velkommen tilbake til How I Met Your Podcast og historien om bagpipes, episode 6 i sesong 5. Det riktig, det sant? Det riktig, ja. Mm-hmm, fordi det veldig viktig å spille sekkepipa. Sekkepipa jo noe av det beste instrumentet man kan spille. Mm-hmm. Så det akkurat sekkepipa de holder på med å spille. Ja, og skal vi bare si med en gang at sekkepipe jo en metafor for heftig sex, også kjent som knulling. Ja, og det liksom at Ted forteller veldig mye til ungen sin, men sex, det måtte han sensorere akkurat der. Mm. Men at barnet har en perfect week, og alt mulig sånt. Der han banger en ny chick hver dag i en uke og sånt. Og ja. Det går helt fint, men ikke at navnet har sex at de hører det. Nei, fordi som Robin da sier, så sier hun, okay, this is ridiculous. I can't believe those two are still bagpiping. Hvordan Ted sier, I know, it's been 6 hours. That must be that tantric bagpiping that Sting is into. She's keep yelling out of him to play the bagpipes harder, but it sounds like he's bagpiping her pretty hard. There's a glass of water in my bedroom that's vibrating. Like Jurassic Park. Og så fortsetter Ted, you have neighbors. Shut the bagpipes up. Ja. Ikke sant. For det var mitt sitato, nemlig. Det var mitt eneste sitato denne episoden, men heldigvis så sa det ikke helt til slutten. Ja. Men da, kommer det obligatoriske spørsmålet. Har du spilt sekkepipe for høyt før? Nei. Jeg har ikke spilt for høyt før, som jeg vet om i alle fall. Nei, jeg vet at jeg har spilt for høyt, og fått hørt det. Oi, oi, oi. Så det er det. Ja, det må være akkurat det. Men derimot så tok jeg og hørte naboen snorka under, ja. Ja. Det er jo litt kleint. Men det er ikke bare Robin og Ted som har problemer, fordi Barney er redd for at Lily og Marshall skal skille seg. Fordi han oppdaget noe forferdelig når han var på besøk hos dem. Ja, Marshall, stakkar. Han vasker tallerkenen sin. Mm. Jeg kjenner det for vondt å snakke om det. Ah, ja. For Barney mener jo at Marshall må stå opp for seg selv. Og Barney forteller at han og Robin, de krangler aldri, fordi når det er en krangel, enten så går bare han, eller så klær Robin av seg. Det høres fornuftig ut. Det høres veldig fornuftig ut, og det er jo Ted og Marshall helt enige at det er jo kjempefornuftig å gjøre det. Mm, det liker bedre enn Lily Marshall sin pass. Mm-hmm. Og det er jo akkurat her at Marshall følger jo et råd fra Barney. Han forteller en historie om hva han ville gjort hvis han var i et forhold med Lily. Yes. Og i denne episoden så er det en av de episoder, siden Barney er en av de casten som har kysset alle i casten, er det vel? Eller så er det Lily som er den som har kysset alle i casten. En av de. Jeg husker ikke helt cast. Men her får man jo se et av de type, de kyssene man ikke hadde satt utenom ved hjelp av en fantasi da. Det var vel kanskje det var Lily, eller skuespilleren liksom. Ja. Og når da Marshall forteller dette rådet, bruker dette rådet fra Barney, så går det jo som det går. Han blir kastet ut. Ja. Av Lily. Koselig. Og her, det er faktisk første gang, men det her er jo akkurat som i Carl & Co. Hvor Ulf tar et oppgjør med Magda, ja. Og kommer der med nattborskuffen under hånden. Ja, det er så bra.
Så, hvem vet, kanskje How I Met Your Mother tok inspirasjon derfra. Ja, fordi Carl & Co kom jo først ut, så. Det er sant. Mm. Og når da Marshall forteller det her på barn etterpå til gutta, så... Gutta. Så forteller han at det var ikke helt så smooth som barnet sin. Han glemte hva han skulle si, og han bare, I make more money than you. Now, dance for me. Yes, altså bare, paint naked babies on the ceiling. Jeg bare, what? Ja. Og en ting jeg glemte å si med det der, at liksom, den greia med at Barney og Robin aldri krangler, der har jeg også et sitat. Og jeg kjenner meg veldig godt igjen i det sitatet her, spesielt i disse dagene her. Det er liksom Ted som sier, I see what's going on. You, my friend, are suffering from a little known condition. Little known because I just made it up. It's called new relationship smugness. You yeah. and Robin are in the honeymoon phase. Everything's perfect. Every song on the radio is about you. Every other couple sucks. Enjoy it. Mm-hmm. Won't NRS. Last forever. Yes. Yes. Det er så sitatet. Sant. Det traff meg litt i dag, faktisk. Ja, men det er liksom, jeg kjenner til det der. Jeg har vært i den feisen selv. Ja, jeg har vært i den feisen noen ganger selv, og jeg er jo der nå. Ja. Det er liksom, men det er jo en feis du ikke vil at skal ta slutt. Ja, men den kommer til å ta slutt. Den kommer til å gjøre det. Det vet jeg. Og det vet hun også. Det er rett og slett en trist sannhet om livet. Ja, men da fikk vi vite at, ok, at det i alle fall, da har vi fått avkreftet at det i alle fall ikke er en mann som er den personen nå. Ja. Som er min the one? Nei, ja. Det er det ikke. Nei, yes. Ja, men for eksempel, jeg hadde jo langdistanse forhold med eksen, før jeg var eks. Da. Men da var det jo liksom alltid. Så kom han tilbake til en honeymoon-fasen, når man hadde vært sammen. Ja. At når man er lenge vekk fra møtet igjen, da rett inn i honeymoon-fasen igjen. Ja, og det er på en måte det. Og det varer litt utover, og så dabber det litt av. Det er vel kanskje det som blir det, siden mitt også er avstand. At liksom, når vi først møtes, så kan det bli honeymoon-fase igjen. Ja. Men, og så er vi nok litt etter på deres første møte, og så blir det liksom videre og videre. Nå kan møtes så... flere og flere ganger. De første årene kan det fort være sånn, liksom. Det første hvor ofte dere møtes, da. Det er sant. Men, hvor vi var, jo, Barney og Robin, de skal da på skitur i lag. Og når de kommer tilbake, så har ting blitt litt sånn weird mellom dem. For de har begynt med kallenavn. Og det er jo noe som Robin hater. I don't do nicknames. Seriously. Mm. Cut it out. Også. It's Timo's. Altså, I don't like it on you either. Ja, ikke sant. Og mens disse to har vært og hatt en fin skiferie, så har da... Ted går da og snakket med disse naboene, fordi han vil ha en slutt på all denne jævla spillingen. Men når han kommer opp dit, så oppdager han at dette er jo folk som sikkert er sånn 60, 70, 80 år. Mm. Kanskje nærmere 80, når man tenker seg litt om. Og han sier liksom at han hadde jo ikke hjerte til å be de om å slutte. Ja, det var jo bare bra at de gjorde liksom good for dem. Ja, så han kom inn, fikk litt kaffe, nikket vennlig til noen rasistiske utsagn, og så gikk han igjen. Yes, det er veldig typisk. Og, men når disse kallenavnene ikke vil en ende ta, så tar da Ted et oppgjør med Barney og Robin. For han har vært og snakket med naboen til Barney. 12B. Og de har kranglet hele tiden. Og det hele startet i skiheisen,
når de ble sittende fast i skiesen og ikke kunne rømme eller kle av seg. Og da liksom alle andre krangler fra tidligere bare kommet tilbake. Ja, det er her det viser at det funker ikke å bare unngå problemene sine. Det kommer bare til å komme tilbake, og da blir det liksom samlet opp og blir mye verre. Mm. Man bare facer ting og der og da. Og det tror jeg veldig mange par opplever at de tar og liksom prøver å unngå problemene i starten, og så ser de at det funker jo ikke det. Helt riktig. Så den fellen må ikke du gå inn i, Raven. Nei, vi, jeg og hun holder på med, vi snakker ganske ofte om blant annet ting som vi tenker over og det. Så vi er ikke der at vi unngår hverandre. Og da, når de da fått liksom opp i alt dette her, så har vi fremdeles ikke Lily tilgitt Marshall. Det er liksom sånn, når Lily har bare sånn der, Marshall, jeg har laget yndlingsretten din. Og han bare, har du laget noe til meg også? Nei. Men det har ritten det. Og liksom. Aha, jokes on you. Og så liksom, hun har liksom ikke tilgitt han for denne ufyselige oppførselen. Men når Robin og Barney kommer til de for å be de om råd, så innser de at denne lille oppvaskkrangelen er liksom bare et støvkorn. Ja, i forhold til hva de har. Så liksom det er instantly, så kiler de hverandre. Og da spør du liksom de, hvordan gjorde dere det her? Liksom, bare tilga hverandre. Sånn her, og av og til så må man bare innrømme at den andre har rett. Mm. Ja, bare ta egoet sitt til sides. Ja, ikke være så jævlig sta. For hvis du blir det, så ja, hvis du er for sta, så ender du bare opp alene. Det er sant. Og det var vel egentlig episoden i ganske korte trekk, hvis ikke du har noe mer du vil tilføye. Nei, jeg har ikke noe mer jeg vil tilføye. Eller jeg kan dobbeltsjekke. Ja. Eneste er liksom genialt når barnet siterer Gandhi, altså. I don't think you know who Gandhi is. Apropos det. I starten av 2019, så lagde jeg en YouTube-video som var sånn Cast Against Humanity, bare på norsk. Og da var liksom en av de som kom opp, det var liksom Blank, barnas beste venn. Og han ene kompisen min, han la opp Gandhi, barnas beste venn, før han etterpå sa, hvem var egentlig Gandhi? Var ikke han president? Og det var liksom bare priceless. Så det er ganske mange som kanskje ikke vet hvem Gandhi er. Men med de ordene så kan vi vel egentlig bare gå til Walk of Shame. Ja, hvorfor ikke? Oh, Walk of Shame, Walk of Game! Ok, og da kan vi jo bare starte på Walk of Shame, Robin? Ja. På Walk of Shame, så tror jeg det er første gang jeg har det navnet her. Og det er da Barney. Fordi det er han som kommer med rådet, som gjør at Lily og Marshall ender denne krangelen. Pluss at han pusher liksom grenser lengre med Lily. Han har liksom alltid sagt liksom, åh, det har vært digg å ha sex med Lily. Men her går han liksom over den usynlige streken, føler jeg. Liksom, når han liksom fantaserer at han tar henne på ræva og denne, og sånn. Men et lite pluss skal han ha, for at han og Robin endelig får snakket ut om alle kranglene. Ja, jeg har også Barney på Wall of Shame, og det er rett og slett på grunn av at han ødelegger ting for Marshall, og han lyger om at han aldri har kranglet med Robin. Og det er liksom bare sånn, det er så barnslig. Ja, men liksom, jeg skjønner det litt, for liksom, de sier jo at de er lei av å høre hvor revet av et par de er. De vil liksom være det gode paret, for en gang skyld. Yes, de var rett og slett sjalu på ja. Marshall og Lily. Wall of Game, hvem har du der? Herfor har jeg Ted, fordi han prøver å hjelpe Marshall med å ikke drite seg ut, og så selv om
at Marshall tok og dreit seg ut, så stilte han opp som den gode vennen han og liksom lot han sove på sofaen og sånt. Og det liksom, det sånn ekte han gjør. Mens jeg har Marshall, for selv om han tok rådet fra Barney og var dum, så synes jeg litt synd på han. Og liksom, hans tale til Lily var ikke like smooth som det Barney sin var, men du får bare så vondt av stakkars Marshall, som prøver liksom å, ja, være liksom, være som Barney, vise at liksom, ok, sånn skal det være. Men du får ha the final word. Ja, jeg tenker på, at Ted passer best på World of Game, på grunn av at det er liksom litt heltestatus over den her ord, liksom. Ja, men da går vi for Ted. Og så en honorable mention til Marshall. Det kan vi gjøre. Stakker Marshall. Og da har jeg på Legendary, så har jeg Barney når han forteller Lily hvor skapet skal stå. Det vil si ja, den drømmesekvensen. Nei, ja, den der drømmesekvensen når Barney forteller at sett deg på fanget mitt, baby. Hva hvis du skulle male taket? Ikke sant? Har oppvasken så mye å si? Yes. Jeg har rett og slett den der krengelscenen der det er med mange Lily og Marshall. Og så blir alle kripet ut av den lille setningen til Lily. At det er plikt å si det. Den er veldig fin. Og jeg husker ikke helt hva den setningen var. Men jeg tror det er Mrs. Torrance is not here. Eller et eller annet sånt. Og da var det karakter. Der har jeg lagt meg på en otter. Jeg synes ikke den her er noe sånn, noe høyere i hvert fall enn en otter. Yes, men her så har jeg lagt meg på en nier. Jeg tror mye på grunn av at denne krengelsekvensen er stilig og sånt, og at det er ganske raske pacing på episoden. Ja, det er ganske imponerende akkurat den der. Men jeg personlig føler at det her er ikke en nier episode. Ja. Så da vet jeg ikke hva vi gjør. Jeg får legge oss på en åtte. Og da er det vel det populære guttekoret vårt som skal inn. Så vi kan egentlig bare la de kjøre på. If he needs a ride in the middle of the night, or he tells some chick that he lost his sight, you must always comply, even if she starts to cry, and there's nothing you can say, it's the bro code, code, code. Like if you meet a chick that your buddy tampered with, you must never approach her with a 10-foot stick. These are just a few rules that we have as dudes, ones we'll never ever break, it's the bro code. Article 94. If a bro runs out of toilet paper in the bathroom, another bro may toss him a new roll, but at no point may their hands touch or the door open more than 30 degrees from fully closed. Yes. Mange detaljerte brocodes der ute, liksom. At brocodes er mye forskjellig rart. Ja. Viktig brocode, sier man. Veldig viktig. Så da har vi egentlig gått gjennom denne episoden, har vi ikke det? Jo, og da kan vi vel bare si tusen takk for at du hørte på, enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på Spotify, iTunes, din favoritt podcast og rap, hvor enn du foretrekker å høre på oss. Ta og legg en like hvis det er mulig. Følg oss om du kan følge oss, hvor enn det er. Ta og trykk på knapper, trykk på linker og sånne type ting. Også ta og sjekk ut discord.nordromedia.no. Ja, for der kan du snakke med meg og Marshall og hundrevis av flotte andre galtbordelever. Og kan du snakke med Marshall? Ja, kanskje det. Og du kan også spille med oss, chatte med oss. Du kan finne noen venner i introduksjonsrommet, som kanskje har noe samme felles interesse som deg.
og kanskje du, som mange andre, inkludert meg, har funnet lykken i datingrommet. Ja, så sorry ladies, Robin allerede tatt, så hvis dere hopper på at skår av med Robin, så liksom. Da det litt for sent ute. Yes. Men i alle fall så jeg enda Mathias. Og jeg enda Robin. Og dette her har vært historien om Bagpipes episode 6 i sesong 5. Kids, I'm going to tell you an incredible story. The story of how I met your mother. It's kind of a long story, Quinn. Going to take a little bit longer than a minute.